mager og tarmer skal bli til pølseskinn, men først må de rengjøres. Blodet fra grisen og sauen skal brukes som ingrediens i blodpølser. I tillegg får de rådyrkjøtt som skal kvernes opp og brukes i kjøttpølsene. Mentors kunde har også bestilt surprim og 250 leiber med flatbrød. Ok, lykke til. Jeg kommer tilbake om 2 timer med slakteren og grisen. Da snakkes vi da. Det gjør vi. Ja. Det, ja, men, det er utrolig mye å sette seg i. Vi skal jo ordne av alt. Og mye sånn surprim, og det er veldig mye da, som skal lages.